Lundteigen? Nei, nei, nei. Jeg har det veldig hyggelig med begge to på komitetur. Jeg så Lundteigen her, vi hadde en romantisk middag I Roma en gang. Og Dag Terje og jeg hadde det I Bodø. Folke med joggesko, ja. Men det ikke akkurat folke, det Arne og folke. Ja, passet ikke så bra til den der. Ok, ha det da. Nå det Arendalsuke. Det veldig gøy, men det også ekstremt hektisk, fordi I dag så skal jeg I 5 debatter. Alle debattene varer cirka en time, alle debattene handler om helt forskjellige ting. Så det blir spennende, det blir gøy, men det blir masse å gjøre, så nå må jeg bare skynde meg. Hei, hyggelig å se deg. Vi liker seg. Når vi sier at man skal til hjelp til reparsjoner, så handler det om at man skal lytte til andre og balansere de innspillene som kommer. Nei, men så jeg slet faktisk med det, var derfor jeg ble litt sur. Og så måtte jeg prøve å bli blid, men da var jeg, hadde jeg allerede sur nå. Hei! Hei! Jævlig gode oppslag. Så bra! Jeg likte det så godt, jeg satt og humlet I vilt. Ja, men veldig hyggelig, vi ses. Det gjør vi, ja. Ja. Sendte deg en e-post her om dagen. Det heter Inge Engang Hansen, fylkessekretær I FO. Sekkepipe var faktisk det eneste som manglet I Arendalsuken nå. Ja, hvor det vi skal? Her det. Nå det debatt hos Røde Kors om humanitære behov I Norge. Hvordan vi kan hjelpe dem som trenger det mest. Hei! Hei, så hyggelig. Hyggelig å hilse på deg. Takk for at du kom. Jo, Stefan heter jeg. Det vet jeg. Ja. Det var veldig hyggelig å bli invitert. Nei, men det helt strålende. Da skal vi til Virke og Handel og Kontors fellesdebatt om fremtidens varehandel. Historisk sett, når det gjelder teknologisk utvikling, så det Zuckerberg som har rett. Og vi skal gjøre alt for at han også får rett. Oi, jeg skal være et sted om ett minutt, men jeg må på do. Men vi sa ifra, altså, at vi kom til å komme for sent. Hei! Hei! Lige måte. Så at vi må gjøre noe for å begrense drop-outen. Og vi må sørge for å hjelpe dem som faller utenfor. Ja, nå jeg litt tid til å slappe litt før neste debatt. Så nå har jeg hatt 4 på rappen, så nå jeg litt sliten. Og så det Stefan Heggelund, og så det... For å skape mer fleksibilitet I tiltakssystemet. Og det var vel den mest livlige debatten I dag. Så det var jo en grei avslutning på dagen. Det var ikke så mange som var enige med meg der, men sånn det av og til. Kassa. Den koppen ble jeg så glad for.